Vi går rett på forhånd. Og vi vet at det her er så langt årets siste spørsmål. Så jeg får løpe i finalen, vet du. Det har ikke vært med på. Det er muligheten. Og når det er sagt, så vil ikke jeg ha noe sånn høye skuldre og liksom tanke på det. Det er kun spørsmål om prestasjon. Og derfor så må vi som stiller være 100% og være så det. Og som den ligger på botten i ADK-en, så har den kommet til semifinalen. Det var slatt ut i USM, blant annet. Så blant andre, da. Så det ganske politisk oppbrukere av Olsen. Ja. Vi skal se på det. Og vi forbereder oss akkurat på samme måte som vi vanligvis gjør praktisk i forhold til å komme tilbake til.